Hei, i denne filmen skal vi se veldig raskt på hvordan vi kan hente inn skjermbilder fra Excel og lime inn i Word. For i økonomistyring så skal besvarelsen leveres som ett dokument, og det vil si at vi bruker Word til å besvare oppgavene, mens vi bruker Excel til å beregne løsningene. Og da må vi kopiere diverse skjermbilder fra Excel over i Word. Oppgave 6.5 har vi løst i en tidligere video for å vise hvordan ferdigmodellen Conter fungerer. Nå skal vi flytte deler av skjermbildene fra Excel over i Word, hvor vi har løst hver enkelt oppgave. Vi går ikke inn på løsningene, nå skal vi kun vise hvordan og hva vi skal kopiere over. Dette er regnskapsoppgave, og i oppgave A så skal vi registrere forretningstilfellene. Regnskapet var allerede åpnet fra før av, for det var gjort i en forberedelsesdel, siden dette er en tidligere eksamensoppgave. Så la oss begynne med oppgave A og kopiere over regnskapsføringene og inngående balanse. Det vi gjør da er å gå inn på konteringslistesiden i modellen. Vi må nå markere det området vi ønsker å kopiere ut. Og da pleier jeg å ta fra linje 4 til og med bruttobeløp. Ruller nedover på siden til jeg kommer til siste posteringen 31. desember. Sånn, der var den. Jeg høyreklikker, og jeg kopierer. Sånn, så klikker jeg meg inn i Word. Setter markøren der jeg ønsker å lime inn bildet. Jeg høyreklikker, og da får vi fram diverse alternativ for innliming. Og da velger jeg den som er nest borterst til høyre, som heter Lim inn som bilde. Trykker på den, og regnskapsarket er limt inn som et bilde. Fordelen med å lime inn som bilde er at da skjer det ingen andre endringer med innholdet i tabellen eller av eksempler fra Excel her. Og da har vi limt inn selve regnskapsføringene i Word. Da ser det ganske bra ut da. Hvordan jeg har satt overskrifter og den slags, det kan dere se i en egen video som handler om å sette opp oppgaver på en ryddig og fin måte. Der blir også vist hvordan dere får sidenummer og innholdsfortegnelse og forside og så videre. Vi fortsetter litt nedover, for det er flere deler enn oppgave her. I oppgave B, der skal vi forklare hvordan avskrivningen påvirker resultatet og egenkapitalen. Det er et rent tekstsvar, så det er bare å skrive inn i Word som hvilket som helst annet tekstsvar. I oppgave C, der skal vi vise og forklare endringen i egenkapitalen per 31.12.2013. Forklaringen har jeg skrivet inn i Word, mens beregningene, det har jeg lagt inn på den siden vi lagde tidligere for interne bilag. Her har jeg satt inn en beregning av egenkapital. Den ønsker jeg å ta med meg over i Word. Gjør det samme der som i stad. Markerer det aktuelle området. Høyreklikker. Kopierer. Går tilbake til Word. Setter markøren rett under overskriften C. Vis og forklar og så videre. Det er altså der jeg vil lime inn. Høyreklikker, trykker på lim inn bildet, og utklippet fra Excel har kommet med i Word. Fortsetter nedover. Vis og forklar hvordan du kommer frem til husleiekostnaden per 31.12.2013. Her ser dere at jeg har lagt inn en ganske lang forklaring. Det vil si at her brukte jeg forlaget sin, og den er kanskje litt i overkant detaljert. Men du kan gå inn på It's Learning, laste ned løsningsforslaget til oppgave 6.5 og se på den selv. Vel, la oss lime inn beregningene. De har jeg også satt opp i Excel tidligere. Standard Excel-beregning. Markerer det som skal være med. Der klarte jeg ikke det. Prøver igjen. Markerer det vi vil ha med. Høyreklikker. Kopierer. Går tilbake til Word. Høyreklikker. Og limer inn som bilde. Sånn. Og dette er metoden vi skal bruke i økonomistyring. Når vi skal ha med oss deler fra Excel inn i Word for å samle en hel besvarelse i ett dokument. Da får vi et ryddig og godt oppsett. Og får en oversiktlig besvarelse. Bare browse videre. Det var en oppgave til her som bare var tekstsvar. Og så er det standard på alle disse regnskapsoppgavene, er at vi skal lage og presentere et par rapporter i forhold til noe lovverk. Det første her er i forhold til regnskapslovens paragraf 6.1 og 6.2, og det vil rett og slett si resultat og balanse i rapportform.
Det fine med, en av de flere fine ting med regnskapsmodellen vår her, det at disse rapportene settes opp automatisk og blir korrekte så sant vi har ført regnskapet riktig. Da kan vi klikke oppe i menyen her, øverst i regnskapsmodellen, der det står balanseresultat. Og da får vi fram balanseresultat i rapportform. Og den her skal vi kopiere over, og vi gjør som vi ellers har gjort, markerer det aktuelle området vi vil ha med. Sånn. Ruller ned så vi får med oss alt. Der vi ferdig med det. Sånn. Høyreklikker. Kopierer. Går tilbake i Word. Setter markøren på riktig sted. Nå skjedde et eller annet. Beklager. Setter markøren der vi vil ha den. Høyreklikker. Unnskyld. Liten feil. Høyreklikker. Og limer inn som bilde. Og da kommer hele resultat- og balanserapporten opp og tilfredsstiller kravene i regnskapsloven. Vi skal sette inn en rapport til, og det i henhold til bokføringslovens paragraf 5, andre ledd, punkt 5. Det vil rett og slett si spesifikasjon av merverdiavgift. Den også ferdig i modellen her. Da trykker vi på knappen omsetningsoppgave og får fram denne kjekke saken. Sånn. Her også markerer vi det aktuelle området. Der var det. Sånn. Høyreklikker. Kopierer. Går tilbake i Word. Setter markøren der vi ønsker å lime inn. Høyreklikker. Og limer inn som bilde. Vips, den også på plass. Det bare en ting som gjenstår å kopiere over. Og det de interne bilagene som vi har laget et eget ark til i regnskapsprogrammet vårt. Så vi finner det her. Interne bilag. Det i utgangspunktet ikke noe krav i eksamensoppgavene, men det veldig lurt å ha med, for da viser du sensor at du kan det her, og du skjønner at du må vise utregninger, og at et regnskap består av bilag som skal dokumentere de posteringene som ført. Markerer alle de interne bilagene vi har her. Høyreklikker. Kopierer. Går tilbake i Word. Setter markøren på ønsket plass. Høyreklikker. Og limer inn som bilde. Og vips, har vi fått med oss alt vi trenger fra Excel. I tillegg til at vi har fått gitt tekstsvar der det trengs. Og vi har kombinasjoner i enkelte oppgaver mellom Excel-beregninger og forklarende tekstsvar. Da har vi løst utfordringen med å samle hele oppgaven i ett dokument. Da det bare å lagre og levere. Takk for nå!